Freden er vunnet, og feiringen vil ingen ende ta. På Leirvik stimlet folket sammen på bryggen, da Shetlandsbussen Vigra la til kai. Mannskapet ombord hadde trukket i sine fineste uniformer. Ikke rart at pikene ville ombord og slå av en prat med heltene. Glede og lettelse var å spore i smilene til alle de kvinnene som fikk sine ekte menn og fedre hjem etter en lang og vanskelig krig. Ja, mennene virket ikke misfornøyde de heller. Stadig ankommer tropper med soldater som har vært ute i felten og kjempet. Også våre menn som kjempet i hjemmefronten var synlig til stede under feiringen. De fortjener sannelig vår heder. Her ser vi fangene fra Møllergata ankomme Leirvik brygge. Tapre menn som måtte tåle mang en tung dag på grunn av sin modige innsats for landet. Også for de russiske fangene som har sittet på Osterneset fort, var nok 8. mai en gledens dag. Ja, feiringen styrker fellesskapet på alle måter, og de unge er med. Den 17. mai var en regntung dag på Stord, men sykepleierne fra Fureli møtte likevel opp. Det samme gjorde lottene, flotte representanter for kvinnenes innsats under krigen. Gleden ble markert på forskjellig vis. Her svinger man seg i dansen for å feire freden. Men ikke alle hadde et hjem å komme tilbake til. Lauritz-klubben fra Hillersøy fikk merke tyskernes vrede og kom tilbake til nedbrente hus og ødelagt fiskebåt. I solidaritet med denne stillfarende krigshelten arrangerte man på Leirvik en fotballkamp til inntekt for Lauritz. For alle våre tapre menn og kvinner vil vi rope et høyt og rungende hurra!